om invandring, den handler om kultur, den handler om islam og den handler om muslimer. Beskyldningene er beinharde. De handler om svik, forræderi, rasisme, til og med nazisme. Helge Lurås, redaktør i Resett.no, du har skrevet at Sylvi Listhaug var helt i sin rett til å skrive det hun gjorde, altså den første og opprinnelige Facebook-posten her som avstedkom alt, at Arbeiderpartiet faktisk prioriterte hensynet til islamistiske ekstremister foran nasjonal sikkerhet, og at Listhaug ikke burde unnskylde noe som helst annet enn sine kollegers feighet. Listhaug, litt til side, hva er det denne debatten handler om? Ja, så Sylvi Listhaug er jo et, hva skal jeg si, et viktig symbol for både de som er for en mer realistisk innvandringspolitikk, og har vært i stand til å presentere den posisjonen på en måte som ikke har vært gjort før i Norge, med et, holdt jeg på å si, med intelligens, med standhaftighet og med et smil, på tross av alle karakteristikkene som er kastet i hennes retning. Og tilsvarende tror jeg da for, hva skal jeg si, den andre siden, som står for en mer innvandringsliberal side, så ser de at hun definitivt har en del kvaliteter som det er vanskelig å argumentere mot. Så dette er en innvandringsdebatt, den vi er inne i nå? Ja, det er vanskelig for å se det på en annen måte, så sterke politiske krefter som mobiliseres på begge sider her, at det er kanskje det viktigste politiske spørsmålet som nettopp blir diskutert da med Sylvi Listhaug som et symbol for det. Ok. Hva sier du til det, Rune Berglund, siden du er leder i Antirasistisk Senter? Hva er da eventuelt kjernen i den debatten? Jeg ser det fra et litt annet perspektiv. Altså etter 22. juli så har Arbeiderpartiet, fløyen rundt Arbeiderpartiet, større fløyen som også inkluderer for eksempel meg, vært ganske tilbakeholdende med å snakke om 22. juli, vært tilbakeholdende med å bruke det. Vi tør knapt nevne det et par ganger i året, for ikke for å liksom tråkke noen på tærne. Jeg husker i starten så hadde jeg nesten litt sympati med Rusta for at Breivik ble koblet opp mot dette her. Vi har egentlig vært ganske tilbakeholdende. Samtidig så opplever jeg vel at den andre fløyen har vært alt annet enn. Jeg opplevde at vi hadde en ganske kraftig radikalisering av de som ikke bare er innvandringskritiske, men ganske innvandringsfientlige, som er representert ved de to herrer her. Og en del av den retorikken, en del av det svikretorikken, rettet ikke minst mot Arbeiderpartiet, har jeg også sevet inn i mainstream-debatten, blant annet da via deler av Listhaugs retorikk. Og den anklagen hun kommer mot Arbeiderpartiet her, fra en justisminister. Altså justisminister i Norge, det har normalt vært en ganske nøktern post, forbeholdt fagjurister. Her har vi har altså sett at 7 år etter 22. juli så har man hatt en justisminister som ikke på en måte har hatt hjertet sitt i å bekjempe hatet, men heller har fremmet noen av elementene i dette hatet mot Arbeiderpartiet. Og hvorfor blusser da denne? Hvorfor tar det fyr på grunn av en Facebook-post? På et eller annet vis så tror jeg vi har vært i en usunn tilstand. Vi har vært i en usunn tilstand hvor for mange har lagt lokk på seg selv for lenge. I forhold til den frustrasjonen og det sinne som mye av den høyrepopulistiske høyreradikale retorikken egentlig utløst. Og jeg tror det har vært usunt. Jeg tror det er godt, det er oppriktig godt å se at ikke minst en del i Arbeiderpartiet nå tar blad fra munnen og snakker åpent om hvordan de oppfatter en del av dette her. Jeg tror vi kommer over i en sunnere situasjon her i offentlig debatt. Det er i hvert fall ikke sunt at så mye knyttet til 22. juli har vært såpass tabubelagt som det har vært. Du nevnte Rusta, det er Hans Rusta som sitter her, redaktør i Dokument.no. Det blomsterhavet som oppstod på Sylvi Listhaugs kontor. Mange avsendere der. Men hvem var de blomstene fra? Jeg vil tro de var fra vanlig kvinne og mann. Som, altså Sylvi Listhaug er blitt et symbol. Hun er blitt en heltinne for mange. Og da det motsatte for venstresiden. Hva står hun da for? Hvorfor er hun er helt står innenfor? Hun står for oss som ikke er fra Frogner og Oslo 3, så står hun for noe som er helt rotnorsk, ekte, naturlig. Hun snakker et språk vi forstår. Hun er en person som, selv om jeg ikke kjenner henne personlig, så vil jeg ikke ha noe. Hun er den du møter på kollektiv, på butikken. Samme med Erna. Når vi har sett bilder hjemme fra hennes hjem, så vet jeg akkurat hvordan det er der. Jeg kan ikke si det samme med leder for Arbeiderpartiet, fordi der slipper man ikke inn. Der slapp TV ikke inn. Altså hun er, og dette er veldig viktig, og jeg ser når hun gjøres til et hatobjekt, så antagoniserer man store deler av den norske befolkningen. Ja, men du er ikke i tvil om at tema
er innvandring? Nei, det blir for enkelt. Det er for enkelt? Det er for enkelt. Hva handler det da om? På slutten av Gahr Støres bok så skriver han at mange i Arbeiderpartiet følte det bittert at det partiet som var gjerningsmannens foretrukne parti kom inn i regjering i 2013, altså 2 år etter massakeren. Det kan man jo emosjonelt forstå, men dette emosjonelle undertrykket kolliderte med en høyrebølge som er på vei, som allerede da var på vei i Vesten, i vestlige demokratier. Og dette kolliderer. Og Sylvi Listhaug representerer da en helt normal historisk korreksjon. Det er ikke noe ekstremt med Sylvi Listhaug. Hun er et liberalt, konservativt menneske, men hun er en katalysator for en historisk kollisjon. Ok. Eivind Tredal, bystyrerepresentant i Oslo for Miljøpartiet De Grønne. Hva representerer Sylvi Listhaug ifølge deg? Altså, hun representerer vår regjering først og fremst, og utfordringen som har vært skapt noen siste uka er jo at hun i kraft av å representere vår regjering har kanalisert noe av det budskapet som har egentlig kommet helt både før og etter 22. juli fra ytterste høyre, en slags dolkestøtmyte om at Arbeiderpartiet begår en sånn, eller et planmessig program for å islamisere Norge, for å undergrave norsk kultur. Det kommer i veldig mange forskjellige former, mer og mindre subtilt. Men det var jo grunnlaget for Breiviks vold, og det er nok grunnen til at dette skapte så mye uro. Og så vil jeg jo si at noen som har skapt denne situasjonen også er jo nettopp det NRK gjør i kveld, for eksempel. Man vet at både Helge Lurås og Hans Rustad velter seg i ekstrem retorikk, fyrer opp basen, skaper rasistiske kampanjer mot minoriteter og debattanter, og så renvasker dere dem og tar dem med inn i studio her, og later som om dette er helt normale deltakere i samfunnsdebatten, som snakker pent og har på seg dress, og på ingen måte representerer et ytterpunkt i norsk offentlighet. Så den legitimeringen og renvaskingen av både dokument og reset som denne kvelden på en måte utgjør, vil jeg jo også si at det viser litt av NRKs naivitet, men også det store norske. Jo, men ikke hvorfor på den, stiller ikke du i denne debatten da, hvis det er helt forkastelig det vi gjør? Jeg fikk ikke vite at Helge Lurås skulle komme før 10 minutter før debatten. Premisser? På en måte, men allikevel synes jeg det er interessant når vi først er her. Du kan få gå. Neida, nå velger jeg å bruke ordet mitt. Når vi først er her, så synes jeg det er interessant å se på den normaliseringen av ekstremhøyre som både NRK bidrar til, men også selvfølgelig som FRP har bidratt til i regjering, er nok det som har skapt den utrolig betente debatten nå, som kan virke litt overflødig. Altså det er liksom et Facebook-innlegg, men allikevel så er det altså en understrøm her, som er at disse menneskene her har bidratt til et ekstremt aggressivt og ekstremt utbredt, ekkelt debattklima, der hvor konspirasjonsteori mot Arbeiderpartiet dominerer veldig mye av debatten på ytre høyre. Jeg synes vi for så vidt dere har satt sammen et godt panel, fordi at med den retorikken som kommer fra andre siden her, så er jo nettopp det en årsak til at så mange også ser Sylvi Listhaug som en viktig person, for det er altså snakk om rasister, høyere ekstreme, man burde ikke vært en del av debatten, og det er jo den samme tingen som Sylvi Listhaug har vært utsatt for, men hun har altså klart å respondere på det med å beholde verdigheten, ikke bli sint, faktisk fatte seg logisk, rasjonelt, og forsøke å ha en skikkelig debatt, selv om man får den, jeg vil kalle det hetsen, tilbake fra den siden. Og det har vært noe nytt, fordi de aller fleste ville reagert med, sinne og ergrelse over den type retorikk. Dette er løgn, Helge Lurås. Du har kjørt kampanje mot flere minoriteter din side. Det er påstander. Du sitter her og lyver skamløst, ja, og det burde faktisk utføres på inntil. For en uke siden hadde NRK avsløringer om Sumaya Jirdalin. Hvorfor utfordrer han ikke på dette nå? Hvorfor lar han sitte og fortelle at han ikke har vært en del av kampanjer mot norske minoriteter? Det som er spesielt, Eivind Tredal, du hører det her som en ulv i forklær, og det vet folk der ute. Stopp, ingen hører noe som helst. Ta en av gangen. Hva var din innsigelse nå, så får du svare på det. Det er blank løgn at Reset ikke har drevet kampanje mot norske minoriteter, ikke har spredd falsk propaganda, ikke har drevet med høyreekstrem retorikk, og det at han ikke engang utfordres på dette av deg, Fredrik Solvang, er en del av problemet. Dette er jo nettopp poenget, den type stempling og retorikk som kommer fra personer som Eivind Tredal har vært vanlig i norsk offentlighet. Ja, men det er helt, det eksemplifiserer veldig godt hvorfor denne debatten rundt Sylvi Listhaug er viktig. Ok, Rustad. Ja, jeg,
Jeg synes jo det er en forskjell på disse to til høyre for meg her. Rune Bergljot Steen anlegger en sivilisert tone, og Trevall gjør ikke det. Hvis du kommer inn i studiet for å skikanere de du møter, så mangler du folkeskikk. Da er du en del av problemet. Ja, legg det til side. Ja, men det har å gjøre, nei, fordi det har å gjøre med tonen og kjernen i den debatten, og det er, skal du ha folkeskikk, eller har du det ikke? Og når de politikerne i Stortinget står og snakker og tillegger Sylvi Listhaug intensjoner, de mener å vite hva som er hennes intensjoner, så er det akkurat det som Trevall gjør nå. Du får svare kort på det, tredje også, Bergljot Steen. Ja, altså, begge disse menneskene her driver med gjørmebryting på internett hver dag, og så kommer de inn her og later som de er sjakkspillere. Og problemet i den offentlige debatten, som har vært et problem veldig lenge, er at vi alle går med på det spillet, og at vi alle prøver å spille sjakk med ytre høyre som konsekvent driver med gjørmebryting. Men hva burde vi gjort da, Treda? Det vi burde blant annet gjøre er å kalle en spade for en spade. Helge Lurås er en sjarlatan som lenge ble invitert på Dagsnytt 18 som ekspert på alt mulig da han drev sitt lite enkeltmannsforetak Senter for strategisk analyse. Ja, nå driver han en rasistblogg. Hans Rustad driver et av de mest ytterliggående høyrevridde nestedene i Norge. Kall en spade for en spade. Ikke inviter dem inn her som om de er helt nøytrale debattanter om en kulturdebatt hvor de utgjør et radikalt ytterpunkt. Ikke en normal del av den offentlige debatten. Ja, Rune Berglund Steen. Rune Berglund Steen. Du skal få svare. Rune Berglund Steen. Jeg beklager hvis jeg fremstår som helt sivilisert, for det er ikke min hensikt. Altså, det er snakk om to nettsteder som dere representerer. Det er to nettsteder som dere representerer. Den ene har begynte med å ta til ordet for hat mot innvandrere som kom med sin parasittiske oppførsel. Det var slik du begynte, Lurås. Rustad, du hadde problemer med å ta avstand fra et innlegg som snakket om vold mot familiemedlemmer og politikere. Vent, nei. Kan vi prøve å holde oss til saken? Kan vi prøve å holde oss til det vi forsøkte å invitere til, nemlig hva er det som ligger bak, hvilken debatt er det som ligger til grunn for den debatten? Det som ligger til grunn er at venstresiden taper, og de benytter det moralske kortet for å vinne. Det er ikke et moralsk kort at man forventer at landets justisminister faktisk er opptatt av å beskytte det partiet som ble angrepet for 7 år siden, som har sitt hjerte i den saken, heller enn å bidra til å fremme hat mot det partiet. Det er ikke på noen måte urimelig. Dette har vært 7 veldig spesielle år, og jeg er glad for at vi nå kanskje begynner å skrive liksom Norgeshistorien i våre dager litt annerledes. Jeg er glad for at mange begynner å si litt tydeligere ifra at det har gått et godt tak for langt. Og det begynte egentlig, tror jeg, for 7 år siden, da statsminister Erna Solberg overrasket det for meg med å la Fremskrittspartiet få kontroll over hele innvandrings, asyl, rasismefelt og så videre. Etter det har grensene gradvis blitt skjøvet lenger og lenger av de herrer som sitter her, men også av det som etter hvert har blitt vår justisminister. Men derfor så kommer Sylvi til å bli sittende, fordi Erna og Sylvi har en forståelse av at tyngdepunktet forskyver seg til høyre, og det er innenfor et normalt, anstendig sentrum til høyre. Og det er disse gutta her som beveger seg lenger og lenger. Hans Rustad, du skriver slike ting som vi befinner oss i en slags borgerkrigslignende tilstand. Hvorfor gjør du det? Fordi vi gjør det. Det er så sterke motsetninger. De som nå har funnet på ordet splitter, at Sylvi er splitter, og plutselig snakker alle om at folk er splittere. Altså, dette er retorikk som minner om det gamle Sovjetunionen, for der snakker man sånn. Nå blir heldigvis sauefellen av denne ulven her. Denne fyren her driver en enveis borgerkrig i sitt eget hode, akkurat som Anders Behring Breivik. Han tror at Norge er i en borgerkrig fordi han ikke klarer å akseptere politisk uenighet, fordi han tillegger andre mennesker onde motiver, fordi han sprer en konspirasjonsteori som har som sitt grunnidé at andre partier, som Arbeiderpartiet og for øvrig mitt eget parti, ikke ønsker det beste for landet, men ønsker å islamisere, ønsker å undergrave. Dette har Hans Rustad gnagget på i flere 10 år, og det at han sitter her og later som han er noe annet enn en kulturkriger som driver med borgerkrigsretorikk. Hva er det? Helge Lurås. På grunn av Anders Behring Breivik, som var en fast leser av din blogg. Jeg tror det er mange i det her landet som ønsker en debatt om sak.
Og jeg, det er helt riktig at mye av dette dreier seg om hvordan man skal forholde seg til masseinnvandringen og kursjusteringen i forhold til det, som en stor del av, eller vi sier egentlig hele det politiske spekteret har gått i en mer realistisk retning. Og det, i den saken trenger man å snakke om med rolig stemme og snakke sak. Nei, man trenger å slutte å late som om dette er en rolig debatt. Du står og brøler om somaliske mennesker som er som spyd inn i det norske samfunnet. Det gjør ikke jeg. Ja, jeg brøler gjerne når det kommer til å ta et oppgjør med det hatet begge dere står for. Og dere kan sitte her og nettopp for å sitte og fortelle deg til ansiktet ditt at det hatet du bidrar til å spre på nett hver eneste dag, det har nå gått for langt. Og heldigvis har vi nå et stortingsflertall som er villig til å sette ned foten mot en minister som har fisket i nettopp det rørte vannet som dere har drevet og rørt i så mange år. Dere har drevet og rørt opp under konspirasjonsteorier, under hat. Og nå ser altså stortingsflertallet ut til å si nei takk, ikke på Stortinget. Og forhåpentligvis er det starten på et veiskille i denne debatten som dere har vært med på å ødelegge etter 22. juli. Ok, bare, det har jo, ja, du skal få et spørsmål med. Det har jo åpenbart skjedd noe i dette landet når en sånn gruppe som slår ring om Norge kan, altså, fortsetter. Altså, det er tydeligvis greit å ta til ordet for å sette alle asylsøkere i interneringslære og feste chipper under huden på dem. Da har det skjedd noe. Ja, men er du enig i det? Det er jo ingen som mener at det er greit. Altså, jeg bare tenker ikke sånn at hvis man skulle hatt liksom en balansert debatt her med tanke på hvem du har invitert inn, så burde man jo nettopp hatt den type mennesker da, som kunne stått og kastet ski til hverandre. Du sånn fortjener ingenting mer enn meg, Helge Lørås. Det kan jeg love deg. Det Sylvi Listhaug har bidratt til, det er å kunne snakke om disse tingene med ro, selv om man blir utsatt for den type trakassering. Det som er strategien fra den andre siden, det er å stadig angripe personer, kalle de rasister, okay. Men dette er helt sentralt. Den danske regjeringen la for to uker siden frem en pakke på 22 punkter, hvor de skal rive ghettoene, de skal tvinge alle innvandrerbarn i barnehave fra de er ett år, og sende mødrene på 37 timers arbeidsuke. Det er nesten ikke kommentert i norske medier. Fordi det er jo, da er hele den danske regjering høyre ekstreme, og derfor så hører du ikke noe om det. Rune Berglund Steen. Jeg er bare oppgitt over hvor mye dere har fått ødelegge i disse årene som har gått her. Og det er en ting som jeg synes er riktig. En ting som er viktig her er at dere representerer en veldig lite segment av befolkningen. Det er et polarisert samfunn dette her, men de fleste av oss på denne ene polen strekker seg fra venstresiden via sentrum og inn i mye av høyre. De fleste av oss som ønsker et ordskifte som er mer anstendig, som er mindre konspiratorisk, og hvor man ikke har kommentarfelt fylt opp med trusler, med hat, med kommentarer om at man skal sette fyr på meningsmotstandere. Okay. Det er ikke våre kommentarfelt befinner slik til Lurås. Dette er nok. Ja, det er faktisk nok. Jeg er helt enig. Det er faktisk nok. Jeg vet ikke hvor lurt dette var, men... Det var kanskje ikke så lurt. Nei, jeg anbefalte min nerve. Ja, alle anbefalte andre. Det har du rett i. Eivind Tredal, Rune Berglund Steen, Hans Trustad og Helge Lurås. Takk skal dere ha.